Forventningene til de lokale bryterne var store da Nordisk Mesterskap på hjemmebane i Eikhallen gikk av stabelen i helgen. Størst forventninger var knyttet til titelforsvarer i 96-kilosklassen Martin Hamlet Nilsen. Men det var også andre som hadde mulighet til å gjøre gode resultater. Daniel Møllerup var første mann fra Tønsberg-kameratene som var i aksjon på lørdag. Han startet godt med seier i sine to første kamper og så positivt på mulighetene. Nei, jeg synes det er veldig bra ut, jeg. Ja, jeg har kommet godt i gang igjen, og ja, kommet godt i gang. Hva skal til da for at du skal ta deg helt til finalen? Nei, jeg må fokusere mer på å jobbe aktivt. Så må kjøre mer tempo på de andre bryterne, for de er jo mye mer vassere. Så du kan ikke kjøre passivt på dem. Hvordan vurderer du sjansene da, totalt sett? Nei, jeg må safe inn da. Prøve å skaffe meg ett poeng, og så bare safe. Men Daniel fikk det tøft i de neste kampene, og endte til slutt opp på en femteplass. Forrige ukes talent her i Turbo, Truls Emil Bonde, hadde ikke fått den oppladningen han ønsket, og startet sin første kamp med bihulebetennelse og antibiotika i kroppen. Men han så likevel positivt på mesterskapet. Nei, det blir veldig spennende. Det er jo et veldig tøft stevne, og så skal jeg møte Finland nå, som er en bra brytenasjon, så det tror jeg blir veldig gøy. Så jeg er litt nervøs og litt spent. Hvordan er det å ha på seg den norske landslagsdrakta her da? Nei, det er like gøy hver gang det. Så det er en deilig følelse å ha flagget på brystet. Hva skal til da hvis du skal klare å ta det hele veien i dag? Nei, jeg må bare tenke. Tenk meg om når jeg bryter og ikke prøve noe som ikke er sikkert og sånn. Så jeg må vite alt jeg skal gjøre. Men Truls Emil fikk litt å slite med og måtte til slutt gi tapt for sin motstander. Dermed ble det et kort ungdomsmesterskap på TK-bryteren. Ja, det ble fort over da. Jeg fikk bare en match mot en fra Finland, som var litt lengre enn meg og veldig høy. Og han var veldig sterk, og han var en bra bryter, så det gikk fort over. Lørdagen ble altså uten de helt store resultatene. Men på søndag innfridde storfavoritten Martin Hamlet Nilsen, som vant alle sine kamper og forsvarte med det titlen som han tok i Finland i fjor.